Hva skal vi ta først? Hvor skal vi starte? For det er ganske mye her, er ikke det? Skal vi ta der vi har pakksedler først? Fant dere noe feil der? På varekost, varekjøp. Man kan muffins der. Vi har fire pakksedler her. Alle de pakksedlene stemmer mottaksdato med bokføring av ingen faktura? Nei, det ender ikke gjør for. Tre av dem er greie, sant? Samme måned på mottak som bokføring av ingen faktura. Men det var en som var litt muffins. Det var den her, fire stykk til resten, stemmer det? Lageført 27.12. Og så, men når er inngående faktura på den samme bokført? I 2008, året etterpå. Vi tar dem først, for dette er den eneste vanskelige. De andre er jo egentlig ganske enkle. Dere finner en haug med kostnader i 2008 som skulle ha vært med. Blant annet et julebord, for eksempel. Men de er relativt enkle. Det er bare å oppdage dem. Eller ikke bare oppdage dem, men de er relativt enkle. Men den her er litt spesiell, den her da. Ok, jeg tror de varene her, hvis du ganger fire sånne med 14.875, så får du 59.500, blir ikke det? Hvis vi mottar et varelager på 59.500, hva slags effekt har det på regnskapet? Blir vi noe rikere av å motta et varelager? Hva effekt har det å få et varelager deisen inn på pulten? Blir ikke noe rikere via det? Vi blir akkurat like rik, men vi får en litt annen status, han har sagt. Får vi få et varelager på 59.500, og vi får en leverandørhjelp på 59.500. Enig? Det er dit vi burde ha kommet. Det er dette som burde være effekten. Altså, det er dit vi bør være. Og da er spørsmålet hvordan dette er ført, da? Det spørs hvordan de varene her er ført, i og med at de er tydeligvis kommet på lager, men ikke bokført matchen inngående faktura. Så kan det jo hende at følgende har skjedd. Hvis vi tenker oss da, følgende har skjedd. Han oppdager plutselig, oi, her er vi mer på lager enn det vi trodde. Teller opp de varene som om de er i varelager. Da får han endring varelager her på 59.500. Og så kjører han på 59.500 her. For han oppdager jo, han teller jo, oi, sant? Han får jo plutselig fire varer mer enn han trodde. Og så sier han at glimrende, jippie. Og så sier han det at, ok, kredit her, og så varelager det. Og det er greit. Tenk oss at det er føringen han har gjort. Hvilke postering må vi nå gjøre dersom vi ønsker å gå fra det som er ført med rødt til det som er ført med hvitt, for å si det sånn? Altså det som skulle ha vært ført, det hvite, mot det som har vært ført, hvis han har ført dette som lager. Ja. Da skulle han ha ført et varekjøp, matchende varekjøp, på 59.500 og kredit her 59.500. Da ser dere at det med farge blir nøyaktig lik det med hvitt. Så da, den posteringen gjør at vi kommer dit som blir det korrekte. Det eneste vi får er en splitt da, i to konti i resultatregnskapet, men det har ikke noe å si. Begge inngår i varekostnaden. Så det er klart, det her viser jo, altså, men vi har ikke det endelige svaret på dette før vi kommer til varelagret for å se hva som er gjort der. Men altså, dette er et eksempel på mismatch eller ikke sammenstilling. Vi har hatt en tell varelagret, men ikke har
tilsvarende varekjøp med seg. Så da må vi korrigere på en måte der for å komme opp i det som var ønsket. Altså det ønsket er det med hvitt. Og så avhengig av hva som er gjort på forhånd, så må vi da korrigere opp sånn som det her. Ok, jeg kommer tilbake til det når vi kommer til varelageret. Og det står også forklart her, altså hvis det ikke var tatt med, så må vi jo da eventuelt da føre den oppblåsingen av balansen som er gjort med hvitt. Hvis det ikke er ført noe som helst fra før, så må vi føre den som er gjort med hvitt. Det har ikke noe å si egentlig, men det er jo korrekt. Altså det har ikke noe å si, for det er bare en oppblåsing av balansen da. Men du skal jo reflektere det som har skjedd, og du har jo egentlig et varelag på 59.500 hvis du har mottatt varen, og du har også en leverandørhjelp på 59.500 som er følget at du har mottatt varen. Ok, de andre da. Ja, der var det mange. Julebordet først, sant? Hvor mye står på konto? Hvor mye er husleie kostnaden i måneden? Ja, hvor mye står på kontoen? Konto for husleie. 110 000. Sant? Og så oppdager dere i tillegg at desember husleia var ført i januar. Stemmer det? Det jeg prøver å få fram, det er på en måte sammenhengen mellom en analytisk beregning. 110 000 tilsier at det mangler 10 000. Det kan vi se på en måte direkte av regnskapet. Og så får vi bekreftet ved å gå på bilagsnivå, så ser vi fordi at desember husleia er ført i januar, så bekrefter jo det nettopp det at det er 10 000 som mangler. Ser dere sammenhengen mellom det analytiske, som er 110 000, altså 11 ganger, altså det står 110, skulle vært 120, og så får du bekreftet det. Men ser dere på en måte at det er ofte sånn det er at du ser at ting her må være noe feil, og så går du inn på bilagsnivå, så finner du at feilen er jo nettopp det. Og så har vi en liten postering til, som er litt, altså, nå tar jeg bare, poenget er nå at, altså det her er kanskje litt for detaljert, men det er litt, samtidig litt at dere skal bli obs på ting da. Har dere funnet noe feil knyttet til lys og varme, til strøm? Ja, der er det egentlig, det er en faktura på 15.981. Ja, men det er poenget, altså det her tenker jeg ikke bryr seg hardt om, men poenget er at det allerede er avsatt 15.000 da, som påløpte kostnader. Hvis dere går inn på konto for strøm, så ser dere at det foretatt en avsetning for fjerde kvartal, og motposten, dere vil se det på flere plasser, men dette blir litt teknisk, men dere vil se det hvis dere går inn på strøm, og hvis dere går inn på posteringsjournalen på samme, jeg kan godt vise dere det. Litt redd for at det skal bli for teknisk på dere, men jeg kan godt vise det. Hvis dere går inn på konto for hovedbokskonto for strøm, skal vi se, her lys og varme, så ser dere her nå at det står avsetning fjerde kvartal 15.000. Ser dere? 15.000. Nei, det er på side, det er ikke så viktig. Men det står i hovedboka. Jeg bare viser dere. Dette blir litt teknisk. 35, sier 35. Det er avsetning fjerde kvartal. Og så hvis dere går på journalen, posteringsjournalen, som viser alle posteringer fortløpende. Jeg får sånn av og til angst på denne om jeg har skrudd på, men det var det. Fortløpende, hvis dere går på 441 i posteringsjournalen, så ser dere at den avsetningen er gjort mot konto påløpte kostnader, 2960 påløpte kostnader. Og dermed så blir resultateffekten kun 15.981. Og i tillegg så er det noe overtid, som også skulle vært med. Men nå får dere alt det her samlet. Skal vi se. Ja. Her får dere det samlet, skal vi se.
skal vi ha med sånn. Sånn cirka. Jeg tror det er to der. Der har dere alle sammen. Og her er forklart, den er noe med Dresden-PC-en, den må vi ta senere. Ellers så, vi går ikke inn på detaljene her, må også da beregne arbeidsgivergift, eller arbeidsgiver på overtida. Men det står at den er inkludert lønn, feriepenger, så vi slipper å beregne av det. Og da ser vi også at, husk at vi hadde en liten manko på konsulentinntekten. Bokført 1650, i stedet for vi beregnet 1550. Og her ligger da den differansen ligger overtida. For de har overtid på akkurat 200 timer, og det tilsvarer jo 100 000 i konsulenthonorar. Bare så det stemmer. Ok. Så skal vi gå over til leverandørgjeld. Skal vi se. Ja. Jeg tror det står på bilaget. Står det en plass? Jeg tror jeg... Ja, det står jeg. Vi har dekning selv for det meste. Ja. Det er jo ikke, altså det er ikke viktig, men det er bare gjort det slik at det er på en måte korrekt da. Ja, ja. To der, tror jeg. Ok, da skal vi over på leverandørgjeld. Og hva slags post er det da? For, altså, en gjeldspost er jo en kreditpost, sant? Enig? Og leverandørgjeld er en kreditpost som primært kontrolleres for fullstendighet. Kilden for fullstendighet er vuggen, det vil si der transaksjonen starter. Vuggen internt i virksomheten kan være en rekvisisjon eller en bestillingsseddel. Men i og med at eksterne bevis har sterkere verdi for revisorer enn interne bevis, kan det være hensynsmessig utgangspunkt i den eksterne vuggen, altså leverandøren. Derfor er det meget vanlig, og samsvar med god revisjonsskikk, at revisor ber klienten om å sende brev til en del leverandører, og be dem om å sende kontoutdrag over sitt mellomvær med klienten direkte til revisor. Det vi gjør knyttet til leverandørgjeld, det er at vi legger ikke ved noe, vi røper ingenting, vi bare ber dem om å sende kontoutdrag til oss. Men vi oppgir ikke noe beløp, hva vi opererer med. Og hva er grunnen til det? Nemlig. Grunnen er påstanden fullstendighet. Vi ønsker å oppnå fullstendighet, og dermed så vil vi vite hva de har, og så ser vi om vi har det samme. Motsetning til for kundeforespørsler. Hva er primærpåstanden for debetposten kundefordringer? Eksistens. Og da legger vi ved kontoutdrag på det vi mener at vi har solgt til dem, at de skylder oss, for da ønsker vi å bekrefte eksistensen. Dette er i samsvar med det vi kalte for kontrollretning og sånn. Tidligere. Ok, her har vi leverandør saldoliste, nei, hva heter det nå? Det heter, jo, saldoliste leverandører. Her har vi leverandører, og til sammen skylder dem oss 310 000, eller vi skylder dem 310 000. Og så ser dere her nå, her er ikke den der nå, Dresden, er ikke med, og det er fordi at alle som står i null, de er ikke tatt med her, det er for å spare plass, tror jeg, på siden. Når vi holder på dette her. Altså, det finner ikke dem med null saldo. Men så er vi litt mistenkelig om Dresden, sant? Knyttet til en undersøkelse vi gjorde, hvor det var trikset med periodisering av den Dresden-leveransen, så sender vi en forespørsel til Dresden. Og da får vi et svar fra dem. Altså, for Dresden så er jo vi kunde, så derfor får vi en kundespesifikasjon fra dem. Som viser at, jo, selskapet skylder oss i vår favør, de skylder oss 59.500. Så ser vi på kontoutdraget i vårt firma, altså i Fjordata. Og Fjordata påstår da at de skylder null. Og grunnen er jo nettopp, differansen er jo de 59.500, de fire PC-ene.
som Dresden påstår, og helt korrekt påstår, at de har levert før nyttår og sendt faktura på det, men den fakturaen har altså ikke kommet med her. Det her vises jo også. Hvis du, ofte så er det sånn at du får også i tillegg til mellomværet, så får du også oppgitt totale kjøp i løpet av året. Og du ser at Dresden opererer med 877.000, som 625, som er 59.500, høyere enn det som fjordata påstår, nemlig 818.125. Er du ikke med på den sammenligningen? Så her, det her gjør jo mistanken som vi hadde tidligere, knyttet til Dresden, enda større. Det er tydelig at Dresden har faktisk levert en varen. Vi ser at dette kommer fram på flere områder. Du møter igjen samme problemstilling på flere områder. Ok, da har vi egentlig svart det som jeg nevnte her. Tja, hva er det dere skal ha da? Ja, kan man egentlig få neste side her, skal vi se. Ja, dere får nå de to neste sidene. For nå begynner vi å nærme oss slutten. Ja, jeg tror bare jeg leverer som første. Og nå skal vi da gå over på det siste området, nemlig varelageret. Fikk du? Ja. Er det noe som ikke har fått? Og så kommer da selve varelagerlista her. Jeg skal ikke gå så innmari detaljert inn på den da, men skal vi se om det er en. Så begynner vi med lagerlista. Og ja, her står en informasjon om at det er noen varer som er ukurant, da. Det er relativt lett å nedskrive dem til null. Men så får vi også da informasjon om lagerlista på neste side. Og da må vi først se på, når det gjelder revisjonshandlingene, så må vi se på en måte de føringene som lå fra før her. Omfattende kontroller, periodisering av salgsinntekter, varekost og andre kostnader, samt forbindelse med lagertelling. Og gjennomgang av varer med sikte på ukurans. Det har vi fått opplyst om, da, for å si det sånn. Vi skal komme tilbake til dette med verdsettelse, men her har vi da lagerlista. Og da ser vi jo nettopp det vi hadde mistanke om. At han, Finn, hadde funnet seg 4 PC-er, og så hadde han korrigert dem. Er det rett da? Ja, lagret er jo rett, for at de varene var jo der. Men altså, han må da etterføre dem, det varekjøpet. Slik at leverandørgjelden blir korrekt i forhold til Dresden, og slik at varekjøpet totalt sett blir korrekt. Altså en mismatch her, som ikke fanger opp. Skal oppsummere litt av dette her. Skal vi se, nå får dere resten av caset. Men det var litt problem med kopimaskinen, så jeg må bare være litt sånn varsom når jeg gir ut det her, tror jeg. Skal vi se. For det var en plass det skar seg litt med maskinen. Der tror jeg har en komplett. Her var det skar seg litt, så der har vi en komplett. Jeg tror jeg skal være på sporet her, skal vi se.
Oi, sånn. Det var så tjukt den, ja. Her er det skarslift. Da kan du få. Sånn. Og så. Har alle fått? Ja, da begynner vi å nærme oss ferdig revisjon her. Skal vi se. Da er dette F. De legges ut som sagt komplett etterpå. Da ser vi at når det gjelder den Dresden-PC-en, så må vi korrigere for dem de kjøper på M4. Slik at vi får med varekjøpet. Når vi har postert det varekjøpet, så vil jo mellomværet med Dresden stemme med det de påstår. Og vi får med varekjøpet. Og det er det som er svært, skjønner dere. Når vi nå har korrigert de 60 000 på det salget, husker dere det? Så har triksa med. Husker dere det? Tidlig i dag. Og så har vi korrigert for de 59 000 her på varekjøpet. Hva tror dere skjer da? Jo, da blir bruttofortjenesten akkurat 15%, som også var budsjettert, sant? Da blir den akkurat 15%. Altså, det er ikke alltid at virkeligheten er som det her, men faktisk vært borte at du har på en måte gått fra en vill bruttofortjeneste til en rimelig bruttofortjeneste ved hjelp av sånne feil. Men trekker det direkte fra 1.060.000, altså minus 60.000 og minus 60.000? Ja, altså for å si det sånn, når vi nå tar alle posteringene, alle korreksjonene vi har gjort, så får vi dette til å stemme på en prikk, for å si det sånn. For det, altså det, ja, for det står salgsinntekt på maskinvaret, er det den du skal trekke fra? Ja, den korrigerer vi. Men hvis du ser noe lenger til slutt nå, så har vi tatt alle korreksjoner. Ikke tenkt dem som enkeltstående, men vi har på en måte puttet alle korreksjonene våre frem til nummererte korreksjoner. Og så til slutt da, når alle er hensyntatt, så kommer vi frem til 15%. Altså det du spør etter der, det, du kan si at du trenger ikke tenke så hardt på summering og sånn. For det gjør årsprogrammet til det for det. Det som er viktig her, det er at du posterer alle posteringene korrekt, og så kommer resultatet av seg selv. Og til og med, det her kunne jeg selvsagt ikke si til dere i høst da, men det som også skjer, det er jo at dette årsprogrammet da beregner skatt og disponering. Og du kan legge inn hvor mye du vil ha i utbytte, og legger du for mye inn i utbytte, så si den fra. Eller han gjør det på en måte at den oppgir maksimalt utbytte. Ja, men det kunne jeg ikke si til dere i høst. Nei, men altså, man må skjønne det i tillegg. I de tilfellene hvor jeg selv la inn dette, hadde mitt eget finale årsoppgjørsprogram, og la inn der, så tok jeg en sånn rimelighetsvurdering. Dersom jeg reviderte et selskap eller en regnskapsfører som hadde gjort dette selv, laget ferdig og disponert årsregnskap i finale, eller hva det måtte være selv, så hadde jeg et eget regneark, hvor jeg på en måte kontrollerte at dette var korrekt. Jeg la inn en simulering, bare for å sjekke at det var korrekt. Og en gang, hos en statsrevisor så oppdaget en skrekkelig feil, for det var et feil forteng brukt da. Så det stemte ikke helt, det var helt feil det hun hadde gjort. Det var ikke her i Molde, det var i Oslo. Men revisor der nede. Men så det er viktig å gjøre en sånn kontroll også. Jeg håper hun ikke ser på. Det er mange år siden. Men ja, vi skal ta det der sånn etter hvert, men bare lyst til å ta igjennom. Men da skjønner dere de Dresden-PC-ene. En ting som også er viktig å få med seg, det er jo et varelager. Hva skal vi revidere det for? Jo, fullstendighet, eksistens og verdsettelse. Vi kommer tilbake til følgende. Når det gjelder, er revisoren med på varelagertelling? Det skal han gjøre. Han skal begrunne godt hvis han ikke er med. Det er klart han trenger ikke å telle alle knappene ordene, men altså han konsentrerer seg om det viktigste, men han skal være med. Det skal vi komme tilbake til detaljene om senere. Men hva er en varetelling? Jo, det består av en liste med varene dine, og så består det av et varelager. Og den lista der skal jo være det som er i hovedboka da. Hva gjør revisor på en varetelling? Jo, han går inn i lista, og så sjekker han at det som står i lista finnes på varelagret.
Hva sjekker han da? Helt korrekt, da sjekker han eksistens. Så kryper han øverst oppå her nå, og så finner noen varer der, og så sjekker han om de varene er med i lista, er tatt med i lista. Hva sjekker han da? Fullstendighet. Så det sjekker han gjennom varelagertellinga. Men så skal han også sjekke en ting til. Verdsettelse. Hva skal han beregne gjennom verdsettelse? Hva skal han kontrollere gjennom verdsettelse? Ja, du går litt for direkte, men det er helt om de er kurant, ja. Det han skal sjekke er jo paragraf 5.2. Laveste av anskaffelseskost og virkelig verdi. Sant? Laveste av anskaffelseskost og virkelig verdi. Her har vi tatt en ukuransvurdering, skrevet noen varer, noe software, er nedskrevet med 15 000. Men hva er anskaffelseskost for noe? FIFO gjennomsnitt. Må gå inn og sjekke. Det som er vanlig praksis i en del bedrifter, er at du bare sjekker, du verdsetter alt i henhold til siste innkjøpspris. Og det er gjort her da, sjekke at lagerlista for en konkret en viser i henhold til siste innkjøpspris. Er det korrekt? Er det FIFO? Nei, det bryter ingenting med lova. Sånn, for du skal enten ha FIFO eller gjennomsnitt, og hvis du da verdsetter alt til siste innkjøpspris, men det er innmari enkelt å gjøre det, for du finner siste fakturaen fra leverandøren, og så verdsett bruker du den som pris. Men det er jo ikke korrekt. Det kan jo være en oppskriving. Men det du kan gjøre da, det er å ta en liten sånn konsekvensvurdering, hvor mye feil representerer dette her. For det at hvis det har vært liten prisøkning, og hvis det altså gjennom året, og hvis varene innmari kurante omsettes fort, så er jo sannsynligvis en innmari stor del av varelagret ditt kjøpt inn til den siste prisen. Og da kan du forsvare å bruke det ut fra en kostnad-nyttig vurdering. Dette kommer vi tilbake til knyttet til lager, men jeg bare nevner allerede nå. Er du med på den? Hvis det er liten prisstigning eller høy omløshastighet, så er det helt ok å gjøre det på den måten der. Men jeg husker, jeg hadde en sånn kvalitetskontroll selv når jeg reiste med revisor, og da laget jeg meg en sånn begrunnelse hvorfor jeg kunne forsvare å gjøre det, og det var faktisk viktig at jeg hadde reflektert over det. Ikke bare helt sånn ukritisk brukte siste pris, for det er egentlig prinsipielt feil. Ja, skal vi se. Skal vi se, ja. Ja, vedrørende de fire PC-ene, Dresden-PC-ene. Jeg bare nevner her at altså det som er innmari viktig da, det er at man synkroniserer registreringen før lagertellingen. At man er helt synkron, det vil si at varelagerlistene som du korrigerer mot, eller teller mot, stemmer på prikken overens med fysiske bevegelser før lagertelling. Og det var jo det som ikke skjedde her da, med han Finn Fjorsen, for han fikk jo fire PC-er, Dresden PC-er, inn på bordet, inn på lagret, og sånn tilbake den inngående fakturaen. Men her må du være synkronitet. Ja, det står litt om dette her da, viktigheten av synkronitet samtidig til forbindelse med lagertelling, men det kommer vi tilbake til egentlig. Nei, det var software da, men ja. Ja, nei, det gjør man ikke nødvendigvis. Men da, du kommer fra skatteetaten, sant? Og da, betingelsen egentlig for å kunne sette skattemessig verdi lik null, det er jo en realisasjon, enten salg eller skraping. Så du kan si at hvis altså den regnskapsmessige verdien er null, det har lov til uansett. Men den skattemessige verdien, den betinger faktisk at du kvitter med varene. Det var noe unntak, tror jeg, noe for noe forlag og sånn. Der har noen spesialregler. Men det er helt korrekt. Men om de da har skrapet dem, eller om de har dem opp et loft, det er vel opp, kan du ikke vente at kanskje revisor sjekker da. Plutselig så henter de frem igjen, sant? I hvert fall hvis det er motevare, så går det dem i syklus, så kanskje du kan få verdi senere. Ja. Ja. Ok, da er vi ved veis ende, og da resten er nå avslutning. Skatt
og disponering. Og da kommer egentlig ditt spørsmål, Kari Mette. Altså på en måte at den nye bruttofortjenesten. Her har du det komplette regnskapet. Her ser du, hvis du ikke blar opp på side, hva blir det, 30, nei, ikke 30-31, for det er før disponering. Men hvis du ikke ser på side 38-39, tror vi det? 38-39, der har dere det komplette regnskapet med alle korreksjoner. Nå blir det på feil måte her, da, men det har ingenting å si. Der ser dere dem alle korreksjoner. Sant? Til høyre, nei, til venstre blir det, så ser dere forløpig saldobalanse. Så ser dere alle korreksjoner bortover, sant? Ja, den ligger bakerst i det dere fikk aller sist, som var en bunke. Der tenker jeg, skal vi se, hvis du... For... Nei, kanskje ikke fått den da? Nei, nei, men da får vi gjøre et nytt fors. Der kanskje da. Der er den, 38-39. 38, ja. Og 38 ligger der, ja. Sant? Og hvis du ser til venstre her, så ligger forløpig saldobalanse, så ligger alle posteringene ut, alle korreksjonene våre, og ytterst til høyre så har du korrigert endelig saldobalanse. Ok? Så trykker vi på enter, og så får vi resultat og balanse som på side 39. Det ordner systemet, jeg slipper å sitte og summere dette manuelt. De har sorteringskoder, sant? Og så sorterer de, setter de resultat og balanse slik som på side 39, på grunnlag av disse sorteringene. Ok? Ok, med på en måte. Og der på en måte... Egentlig så trenger ikke dere tenke, vanlig, i praksis så trenger man ikke tenke på dette i helt tatt. For det, det som er viktig er at man gjør posteringene, korreksjonene korrekt, og så ordner resten av seg selv. Det, slik at det dere har der, det er egentlig et simulert årsoppgjørsprogram, hvor du fører alle posteringene bortover, og så jeg har dette på side 2 i regnearket mitt, da, så blir automatisk årsregnskapet korrekt. Og så er det noen skatteberegninger sånn her, med permanente forskjeller som er null, og så er det noen skattemessige verdier og sånn. Blant annet så tror jeg forutsett at varelagret er skrapet, altså det er noe at det ble kastet, slik at du ikke har midlertidige forskjeller knyttet til varelagret. Og så vil jeg da henlede oppmerksomheten på hva gjør revisor til helt til slutt da. Men da, ikke den her nei. Ja, her står den selvsagt. Ja. Da vil jeg henlede oppmerksomheten helt til slutt. På side 32. På side 32. For da er saken, altså, og da kommer det inn litt det som du spurte om, Kari Mette. Her står det, før revisor nå skal skrive revisjonsberetningen sin, helt til slutt så står det, før han skriver revisjonsberetningen, vil han også få ut en avsluttende kontroll av regnskapet, herunder tallmessige beregninger og nye regnskapsanalytiske kontroller, basert på endelig regnskapet, blant annet nye bruttofortjeningsberegninger, slik vi gjorde for maskinvare under lagerområdet foran. Og da vil han være solefornøyd, for det han ser nå er at bruttofortjenesten på maskinvare er 15%, og så er bruttofortjenesten på programvare 39,75 eller 39,25. Ikke 40, men han vet jo nøyaktig grunnen til at det ikke er 40. Det er en ukeransnedskrivning på 15 000. Den slår jo litt ut av, vet du. Sant? For da får den en litt høyere varekostnad enn den egentlig skatt, på grunn av at den har foretatt en ukeransnedskrivning. Men da han begynner å bli fornøyd, og så ser han på egenkapital soliditet, som det heter, egenkapitalandel, og så ser han litt på lønnsomhet, og begynner å bli ganske fornøyd. Så da skriver han revisjonsberetninga, men før han gjør det, så må han trekke en konklusjon, og da lager man en konklusjonsnotat, enten for selskapet totalt, det vil han kan gjøre i dette tilfellet her, eller en konklusjon på hvert område. Da sier han at nå har jeg revidert salgsinntekten og kundefordringen så grundig at jeg er helt sikker på at målsetningen om fylt sendighet, eksistens, gyldighet og sånn er oppfylt. Punktum. Etter korreksjoner på 60 000 og så videre. Men så sier han at han bør lenes litt tilbake i stolen og vurderer om han har innhentet tilstrekkelig revisjonsbevis for at alle regnskapspåstandene er korrekt. Altså han tar fingeren gjennom regnskapet. Har jeg gjort noe arbeid her? Har jeg gjort noe arbeid på denne periodiseringen nå? Er jeg fornøyd med det? Ja, egentlig så burde han kanskje være rimelig fornøyd, for han har jo fullstendig kontroll på bruttofortjenesten. Men det er klart han har en litt vemmelig følelse på en fin fjordsnel, en liten luring.
Og det kan jo hende at det er sånn tilfelle at du kanskje syns at det var litt ubehagelig, da. Kanskje at du egentlig vil kvitte med den. Men nå skal han jo selge selskapet likevel, så nå er han ute av det. Så da kanskje får vi beholde selskapet til tross for nye eiere. Vel, vel. Det som også er litt interessant, er at hvor mye var resultat før vi starta korreksjonene våre? En million. Mye resultat nå? Er det? Ja, det var jo resultat før skatt, da. Sant? En million. Og nå er resultat før skatt, hvis du går blar på side 32, så ser dere... Ja, 39, mener jeg. 550. Altså en reduksjon på 450. Oi. Ganske mye. Men da må vi jo si at 233 av dem var planlagt, fordi at når det gjaldt avskrivning, så sa han det får du ta av revisor. Så var det ikke så galt likevel, for det var jo planlagte korreksjoner. Men dere ser vi har gjort ganske mange korreksjoner. Regnskapet er ferdig, og revisor skriver sin revisjonsberetning. Hvor stor er en sånn revisjonsberetning, da? To sider. Så tar den 100 000 i honorar. Ikke på denne, da. Det var voldsomt. Ja, vi skal komme tilbake til den revisjonsberetninga senere. Det var en del av det vi skal kikke på i kurset. OK. Er vi rimelig fornøyd med fjordata, da? Har dere lært litt av det, i hvert fall? Fjordata kommer vi til. Hva søren gjør de der, da? Sånn. Fjordata kommer vi til å bruke. Altså, egentlig så er ikke revisjonen av de områdene vi skal inn på, så mye mer enn det vi har sagt nå. Men vi må jo ta litt mer detaljer. Men kommer til å bruke fjordata som eksempel når vi senere skal gå detaljert inn på hvert enkelt av de områdene. Blant annet lønnsområdet, så kommer vi til å bruke fjordata innmari aktivt. For dette er kjente tall for dere. Så det er et case jeg brukte i mange år, men jeg brukte ganske lang tid på å utarbeide også. Og det også. Kanskje nevnte dere før at det var brukt som bacheloroppgave ved Høgskolen i Oslo i mange år. Da. De har i forskriften sagt at de skal ha en bacheloroppgave. Det har ikke Høgskolen i Molde obligatorisk, men de har det. Og da brukte de den fjordata som bacheloroppgave. Da. Ja, skal vi se. Det jeg foreslår nå, at vi bare, jeg har lyst til å bare gå litt tilbake til det her i noen minutter. Fram til klokka er kvart over, cirka. Bare ta videre. Og så er det greit med en halvtime lunsj nå. Passer det sånn noenlunde med magen? fram til kvart på tolv, og så starter vi igjen derfra. Høres det greit ut? Ja, dere får en halvtime nå, da. Sant? Midt på til lunsj. Det holder, det. Sant? Og da får dere være litt utenom hovedbølgen òg. Altså litt lettere. OK, men jeg har bare lyst til å si litt knytta til det vi skal gjøre etterpå. Vi skal Ja, jeg kan gjøre det på en enklere måte, kanskje. Sant? Vi har nå gått inn på case fjordata, og vi har innarbeidet en god del begrep som vi har nevnt lenger opp. Det vi skal gjøre nå, vi skal se litt nærmere på en del andre emner. Blant annet her kommer det revisors forhold til internkontrollen, som du nevnte. Skal vi se litt nærmere på det nå. For at den hoppa jo over i fjordata. Det er med i fjordata-caset for at det skal være komplett, men jeg gikk ikke spesielt inn på det der. Så skal vi se på en del andre ting, gå litt nærmere inn på angrepsvinkel, hva som ligger i test av kontroll osv. Og etterpå det så er det også to notat som heter ene til to RTM risiko, en powerpoint-presentasjon, som vi skal se på. Og så skal vi se på RTM vesentlighet, hvor vi skal på en måte gå enda dypere ned i begrepet vesentlighet. Og da blir vi ferdig sånn ca. klokka to i dag. Så vi skal fortsette på dette og så ta de to notatene. Er klokka sånn ca. kvart over, da? Ja.
Da tar vi pause, lunsj fram til kvart på, og så møtes vi igjen kvart på 12.